Denne dokumentarfilmen er laget av Sander Fjellheim. Og Sjur Selsvik. I denne filmen skal vi snakke om hvordan sosiale medier kan påvirke ungdommens selvbilde på en positiv måte. Vi skal også si litt om hva de sosiale mediene faktisk er. Ja, vi skal også snakke litt om de negative effektene som sosiale medier kan ha på ungdommers selvbilde. Sosiale medier er en nettbasert tjeneste som legger til rette for mange kommunikasjon, hvor i stor grad det som blir lagt ut her er bestemt av brukeren selv. Vi skal også si litt om noen av de mest kjente sosiale mediene og hva det går an å oppnå sin side. Facebook er sikkert den mest kjente av alle sosiale mediene. Facebook er vanligst brukt til å chatte, dele forskjellige ting som snapchat. Gratulere folk med dagen kan også bli brukt til å oppdatere statusen sin. Facebook kan også bli brukt til å spille forskjellige spill. Mange av disse spillene er eksklusive for Facebook. Twitter er ikke like kjent blant folk, og bruksfunksjonen varierer mye fra person til person. Hovedsakelig går Twitter ut på å følge andre og se hva de holder på med, og skaffe seg sine egne følgere. Sånn som med Facebook har Twitter også en chattefunksjon, hvor man kan snakke med andre privat eller offentlig. Når du snakker med folk privat, så heter det direkte meldinger. Instagram er et sosialt medium og en gratis fotodelingstjeneste. Og det du kan gjøre på Instagram er å legge ut bilder av deg selv eller andre typer bilder. Og disse kan du dele med alle andre som har en bruker på Instagram. Du kan også legge ut korte videosnutter. Instagram er eid av et sosialt medium vi har tidligere snakket om, altså Facebook. Snapchat er ulikt de andre sosiale mediene vi har snakket om, med at det bare er tilgjengelig på smartmobiler. Det du kan gjøre på Snapchat er å sende bilder til andre brukere som da forsvinner etter en gitt mengde tid. Du kan også sende videoer på her, og de også vil forsvinne. Du kan også bruke Snapchat til å chatte med vennene dine. Dette er en litt nyere funksjon. Facebook, en ny hverdag, eller hva? Ja. Nå skal jeg snakke litt om positive effekter som sosiale medier har på ditt selvbilde. Og det finnes jo flere positive effekter som sosiale medier gir til selvbildet til ungdom. Og vi har vært i kontakt med veldig mange lektorer og professorer når vi har lagt denne lille dokumentaren vår. Og dette er professorer og lektorer som har sosiale medier som et av sine hovedfagfelt. Og da spurte vi de hvordan kan sosiale medier påvirke ungdommers selvbilde på en positiv måte. Og da svarer mange at du kan få bekreftelse fra dine likemenn, altså ofte de du er med på fritiden, folk som er like gamle som deg. Og dette vil da forbedre ditt selvbilde. Denne bekreftelsen kan du få gjennom likes på bilder eller kommentarer, eller positive kommentarer på bilder. Vi hadde et Skype-møte med en professor i kommunikasjon, og han har sosiale medier som et av sine hovedfagfelt. Vi spurte han om de samme spørsmålene, og da sa han at du må aldri undervurdere hvor mye en like eller en kommentar kan ha å si. For noen så kan dette være noe som faktisk forbedrer dagen. Sosiale medier fungerer også på en måte å finne personer med like interesser som du selv har, og da kan du ha sosial interaksjon med disse. Dette gjør at du finner ut at andre er like som deg og liker det samme som deg, og dette vil føre til en annen form for bekreftelse, og du kan få en følelse av å høre hjemme i en plass. Gjennom dette aspektet av sosiale medier kan du få nye venner og bli kjent, og dette er jo noe av det absolutt viktigste i ungdomstiden.
Når vi da har liksom sett på de positive sidene som sosiale medier påvirker selvbildet på, så vi må litt se på de negative. For noen kan sosiale medier ha en negativ virkning for hvordan de ser på seg selv. For eksempel, hvis de ikke får nok likes, eller en del mindre likes enn det de er vant med, kan noen folk føle seg litt utenfor denne dagen. En annen negativ ting med sosiale medier er at det er lettere å såre andre over internett enn det er å såre dem face to face. Dette kan for noen som bryr seg om det andre folk synes om dem, ødelegge selvbildet. Hei igjen for siste gang. Nå skal vi ha en slags oppsummering av denne lille dokumentarfilmen vår. Og da vil jeg si at impacten som sosiale medier har på ungdom og selvbilde, alt i alt er ganske positive. Det kan jo selvfølgelig være hendelser der det er mer negativt, men dette varierer jo fra person til person. Men flertallet av alle akademikerne som vi har snakket om, så er eksperter innenfor dette feltet, mener at sosiale medier vil ha en positiv effekt for selvbildet. Takk for oss. Mitt navn er Sjur Selsvik. Og mitt navn er Sander Fredheim.